vi bli med deg til Stavanger? Nei, det går nok ikke, dessverre. Please! Nei, hva går det med dere? Sindre! Det er ikke lov til å gå inn der! Kom ut med en gang! Nei, jeg vil ikke. Vi drar til pappa i Stavanger. Kom tilbake! Du kan ikke tvinge meg! Ready for takeoff. I morgen, når det blir lyst, så går vi til naboen og ringer hjem. Lover. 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 Oi, jeg er på Nordpolen. Fikk du ringt mamma og pappa? Skal vi gå ut og leke litt? Vi har fulgt opp all offentlig kommunikasjon, men så langt ingen tegn til barna. Klargjør siging. Iverksett Operasjon Arktis. De blir med seg. Vær så snill, hør på når det går litt. Det er barna våre. Ok. Stjerneskudd, hvor kan dere ønske en hemmelig ting hver? Jeg vil hjem.